Etter ett døgns reise lander jeg I jungelbyen Iquitos I Peru. Iquitos verdens største by uten veiforbindelse. Den ligger I øvre Amazonas, 3000 kilometer fra munningen. Her, inne I jungelen, bor det en halv million mennesker. Ved bredden av Amazonas ligger flotte hus som ble bygd på slutten 1800 og begynnelsen av 1900-tallet. Det var perioden for den såkalte gummiboomen, et slags gullrush, der mange tjente seg søkkrike på utvinningen av naturgummi. Det første jeg gjør I Iquitos å dra til det lokale museet. Der kan jeg lese om urbefolkningen I Amazonas. Det lever flere hundre urfolksgrupper I Brasil, Peru, Colombia og Bolivia. 70 av dem lever uten kontakt med omverdenen, og noen få helt uoppdaget. Disse urfolksgruppene ønsker ingen kontakt med oss. Grunnen til det minnet om gummiboomen. Eierne av plantasjene, gummibaronene, tok indianerne til fange og tvang dem inn I det kanskje verste slaveriet I nyere tid. Slavene ble utsatt for systematisk vold, pisking, voldtekt og drap. I noen områder ble 90% av dem utradert. Bare I løpet av de 12 første årene ble ca. 30 000 mennesker gjort til slaver, torturert og drept. Etter gummiboomen rømte mange av stammene inn I junglen og ønsket aldri mer å ha kontakt med den såkalte siviliserte verden. Fremdeles kan vi se de flotte draktene og utsmykningene som disse gruppene brukte. På museet oppdager jeg plutselig noe annet. Der, på veggen, henger et bilde av min venn Pablo Amaringo. Kanskje jeg på spor av noe?